En av de sakene som opptar mange, og heldigvis stadig flere, både kristne og andre, er den urovekkende situasjonen for verdens mange forfulgte kristne. En av dem som kjemper deres kamp i Vesten og i Norge, er vår neste taler. Han er tidligere lærer og pastor, men kanskje viktigst av alt, bergenser. Vi er glade for å ha ham som taler for første gang. Mine damer og herrer, leder for organisasjonen Åpne dører, Morten Askeland. Jeg står her i dag for Lea, 16 år gammel jente i Nord-Nigeria. For 400 dager siden så ble hun tatt til fange av Boko Haram sammen med ca. 110 andre jenter. Men i løpet av noen uker så ble de sluppet fri, de andre jentene, fordi at de var muslimer. Hun var kristen, og hun ble utfordret til å konvertere, men hun nektet å gjøre det. De truet henne, så de ville drepe henne, og deretter, men hun nektet allikevel å konvertere. Deretter ombestemte de seg og sa, du skal være fange hos oss på livstid. Når hun skjønte at hun ikke kom til å komme seg fri, løs, så skrev hun en lapp som hun fikk smuglet ut til sin mor. Jeg sa det, mamma, du må ikke være bekymret, skrev hun. Jeg vet at det er vanskelig for dere, og at dere savner meg, men jeg ønsker å forsikre deg om at jeg har det bra. Jeg stoler på at jeg en dag skal se deg igjen. Hvis ikke det skjer, så skjer det i fanget til vår Herre Jesus Kristus. 15 år gammel jente. For noen få uker siden kom det en ny beskjed ut. Det var et lydopptak som Boko Haram videreformidlet. Og det, der sier hun igjen da, jeg bønnfaller foreldrene mine om å hjelpe, jeg bønnfaller myndighetene om å hjelpe min mor, min far og min yngre bror, hele min familie. Jeg ber dere inderlig, vær så snill og hjelpe meg ut av denne vanskelige situasjonen. Jeg ber også om at dere har medfølelse med meg og hjelper meg. Nå er hun 16 år gammel, har vært 400 dager i fangenskap i Nord-Nigeria. I løpet av de siste 9 årene så har Boko Haram tatt livet av ca. 20 000 mennesker i Nord-Nigeria og fortrengt mer enn 2 millioner mennesker. Hvor tid vil hun komme hjem igjen? Når vi forteller om Lea, så er det bare én av disse 245 millioner kristne som blir forfulgt omkring på jorden i dag. Bibelen for oss som er kristne, der står det, husk på de som sitter i fengsel, som om dere var lenket sammen med dem. Og husk på dem som blir mishandlet, som om det var deres egen kropp. Og for Jesus, han sa allerede for 2000 år siden at vi skulle velsigne de som forbanner, elsker de som hater oss, og be for de som forfølger oss. Det var ikke overraskende at det ville skje. Han forventet det. Åpne dører ble grunnlagt for 64 år siden av broder Andreas, som er kjent for en bok som heter «Med Guds ord bak jernteppet». Vi i Åpne dører, vi kartlegger hvor, hvordan og hvorfor kristne blir forfulgt. Hvordan er situasjonen i dag? Hva skjer? Blir det bedre? Eller blir det verre? Du kan se for deg en innsjø. De siste årene har den vokst utover sine bredder og slukt stadig større områder, sakte men sikkert. Samtidig har den blitt dypere. Noen steder på vannet så raser stormens bølger, andre steder så er det stille. Det kan være som et bilde som illustrerer forfølgelsessituasjonen for verdens kristne de siste årene. Vår World Watch List, som vi årlig oppdaterer eller gir ut, viser at det har vært en økende forfølgelse fra 2006, men særlig økt fra 2012. Blant annet har den digitale utviklingen gjort også overvåkningen lettere.
For bare 5 år siden så var Nord-Korea det eneste landet i vår kategori ekstremt høyt, med ekstremt høyt nivå av forfølgelse. Nå er det 5 land. Nå er det 11 land i verden som har ekstremt høy grad av forfølgelse. De 3 øverste landene er vel ikke uventet. Det er Nord-Korea, Afghanistan og Somalia. I Nord-Korea, som har vært på toppen av listen siden 2002, så er det omkring 300 000 kristne i landet. 50 000 i fangeleirer. Vi har heldigvis fått lov til å være i kontakt med og hjelpe 60 000 av dem i siste telleperiode, siste året. Men vi får allikevel beskjed om at det pågår en vekkelse i landet. Gud gjør ting i det landet hvor det har vært så tøft. Helt siden 2002 har de vært øverst på listen. Tallene våre viser at antallet drap på kristne har ikke økt noe særlig. Men det som har økt, det er diskriminering, det er press og det er andre typer forfølgelse. Det er fientlighet. Det er særlig det som øker. Den viktigste trenden jeg vil kommentere nå først, det er at autoritære stater fester grepet. Og da er Kina et eksempel. Kina har steget på listen fra 43. plass til 27. plass. Og det er veldig viktig, for det er det mest folkerike landet i verden. Og for 14 måneder siden valgte de å stramme inn lovverket. Og her er noen av konsekvensene. Lærere og sykepleiere blir bedt om å slutte å praktisere sin tro. Eldre kristne blir truet med å bli fratatt sin pensjon dersom de ikke slutter å utøve sin tro. Studenter må registrere sin religiøse tilhørighet. Kristne barnehager og søndagsskoler blir stengt, og sommerleirer blir forbudt. Og kirker blir pålagt å påse at ikke barn under 18 år kommer inn i kirken. I Kina i dag. Nylig nå i Shanghai så var det 40 kirker som hadde skilt utenfor hvor det stod ikke adgang for barn. Sånn er det i Kina i dag. I en kirke kom myndigheten på besøk og så at de 10 bud var i en ramme på veggen. Da sa myndigheten at det første budet kan ikke dere ha her. Det er som det står at du skal ikke ha andre guder enn meg. Dere må fjerne det første budet. De endte med å ta vekk alle de 10 bud i stedet for. De kunne ikke bare ta vekk det ene budet. Det er satt opp postkasser, jeg har sett bilder av dem, hvor du kan rapportere inn naboen eller folk i området som har uregistrerte møter. Og du får penger for å melde det inn. Du kan melde det både via postkassen. På postkassen står det: postkasse for rapportering av private møter og misjonsvirksomhet. Og premien er fra 240 kroner opp til 12 000 kroner. Da trenger du penger i Kina og har en kristen nabo, så kan du følge med på han. Og tjene penger på det. Gudstjenester blir stadig avbrutt, og der hvor det har vært en kjent vekkelse i Kina, hvor mange har blitt kristne, i Henan-provinsen, og der er over halvparten av kirkene blitt stengt i den senere tid. Og nå vil de ha overvåkningskameraer i kirkene, særlig i de registrerte kirkene, sånn at de har da krevd at lederne setter opp kamera i kirkene, hvor de kan filme de som er på møtene. Og så er det ansiktsgjenkjenning, så du da kan vite hvem som har vært der, og hva de gjør for noe. En kjent kirke i Beijing nektet å gjøre det, og da blir kirken stengt. Bibelen til og med, du kan kjøpe den i godkjente butikker, og du kan gå på nettet og lese den, men du kan ikke laste den ned fra nettet lenger. Sikkert fordi da kan myndighetene lettere følge med hvor ofte du er inne og leser Bibelen på nettet. Mange steder har misjonærer fått beskjed om å forlate landet i løpet av 3 dager. Og noe av det som bekymrer oss mye er det de kaller social credit system, hvor de skal belønne hensynsmessig oppførsel i landet. Og straffe ikke rett oppførsel. Og de har nesten all betaling skjer via WeChat
eller Alibaba sin struktur, og det kan følge, det betyr at buss, drosje, tog, fly, til og med mat på torget blir kjøpt via disse elektroniske systemene. Og myndighetene kan da straffe de som ikke lever i henhold til deres verdier. Så det er noe som er dramatisk, og det er det største landet, eller mest folkerike landet i verden. Samtidig må jeg si et par gode nyheter. For 70 år siden, når mange her i forsamlingen ble født, eller var små, så var det 800 000 kanskje, eller cirka 1 million evangeliske kristne i Kina, av 300 millioner. Det vil bety at i forsamlingen her, to eller tre ville vært kristne. Nå i dag er det 100-130 millioner kristne i Kina av 1,3 milliarder. Det vil si opp til hver tiende, hver trettende eller hver tiende person. Det skjer en fantastisk utvikling og vokste til tross for tunge tider med forfølgelse. Og forfølgelsen øker altså i Kina nå. Det demper seg en stund, men så har det økt. Så jeg nevner et annet land også, en annen trend, det kaller vi religiøs nasjonalisme. Det går på at et land skal ha én tro, én religion, og det gjelder særlig i India. Og der ønsker mange, også en del av politikerne, at det skal være for hinduer. India for hinduer. Og de anser da kristne som fremmede elementer, også muslimer. Kristne og muslimer er da fremmede elementer i India. Og der er det del, både angrep og folk må også drap. Det er 8 stater med antikonverteringslover. Det vil si at du kan bli straffet for å evangelisere eller misjonere. Lokale politi er ofte korrupt, oppleves ikke nøytrale, og de kan være med på raid mot kristne, og så beskytter de ekstremistene. Og våre rapporter er at de som melder fra til politiet at noen har ødelagt huset deres eller begått overgrep mot dem, 90% av gangene så vil ikke politiet registrere klagen. Så du får ingen støtte fra myndighetene der. Det er valget om en måneds tid, og det er veldig spennende å se hvordan det går. Samtidig er det en stor framgang for de kristne i landet, og det er kanskje det som er med og da trigger at det blir mer spenninger også. Det er rundt om 65 millioner kristne i India. En venn av meg har på 20 år startet 3000 menigheter i India, så det er tydelig at det er veldig respons også for det kristne evangeliet. Men det som er hovedpoenget med disse to landene, det er de to mest folkerike landene i verden. De utgjør en tredjedel av verdens befolkning, og i begge de landene så er det en tilstramning. India er på 10. plass på listene våre over land hvor det er mest forfølgelse av kristne. Og Kina øker. Sånn at for de to mest folkerike landene, så strammer det seg til. Og tallene sier at 1 av 9 kristne på jorden i dag blir forfulgt for sin tro. Skal vi se. Siste skal jeg nevne av utviklingstrekk. Det er det at det vi har sett i Midtøsten nå. Jeg var sammen med en prest 2 uker siden. Han har vært prest i Bagdad. Han hadde en veldig kjent person. Han hadde over 6000 i kirken sin. 1200 av hans medlemmer ble drept i det som skjedde. Og en av familien hadde fem barn. Og der kom IS hjem til dem. Og utfordret barna på at de måtte konvertere. Og da holdt de hverandre i hendene, disse 5 kristne barna. Og så begynte de å synge «Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so». Og så ble de drept mens de sang denne sangen der. Og det er mange av våre søsken som har betalt en kjempehøy pris for det vi tror på. Så jeg vil gi en liten utfordring også. Det var i Egypt i 2013, så var det noen som gikk til angrep mot en del kirker. Og de ødela og brant 60 kirker. Og målet var å skape uro i landet. Og så har de også sagt at vi tror at de kristne har våpen i kirkene, derfor skal vi ta kirkene. Så gjorde de det, men så var ikke det våpen der.
Og så skjedde det noe uvant der. Det var at de kristne, i stedet for å gå til motangrep eller bli veldig hatske og sinte, så hadde det skjedd noe med dem, og de valgte å gå ut og si at vi tilgir dem. Jeg valgte å være rause, valgte å be for dem. Og det gjorde et veldig inntrykk. Og en av lederne i muslimske brorskap sa at de hadde våpen, men det var andre våpen. Det var bønn og kjærlighet. Og det er egentlig en av utfordringene vi gir videre her til forsamlingen også. Det er at når vi møter press, når vi møter trengsel, når vi møter utfordringer, at vi ikke blir harde, men at vi lever i henhold til det evangeliet vi tror på. At vi er romslige, at vi er barmhjertige, og at vi ber for de som gjør vondt og vanskelig mot de kristne. At vi ber for dem, og at vi på den måten passer på at vi får myke hjerter. Og at Gud kan handle både med oss og i samfunnet omkring oss. Så også FNs trosfrihetskonvensjon, eller menneskerettighetskonvensjon, sier at enhver har rett til tanke, samvittighetsfrihet og religionsfrihet. Så det er noe som vi er enige om at det er helt naturlig rettighet vi skal ha. Du kan være med og be, du kan være med og gi, du kan være med og påvirke myndighetene til å løfte fram denne saken her. Og så kan vi også forberede oss på at kanskje en gang så kan det være at det er noen av oss som står i lik situasjon. Derfor la oss bry oss om våre søsken. Takk for meg.